Bra igjen da. Hva faen, det en jævla bokstav. De ble jo stemt. Nå det. Det G og Brambre helt likt, og da finaler de dem. Oslo, shut up, good game, GG's. Ta så smil litt i kamera, kamera. Trynet ditt sommerblek, IKEA, kolde plagiat. Sup, guys, Erna, drive-by. Putter kamera i, hold in one. Gjør av late, babe, og choker hun med pannebånd. Babe to the late, babe, late, go and spin. G-gutt har fortsatt stand-in for faren din. Holdt ekte siden dagen, OG. Still like cash and babe, late, bro, I'm mad state. Freeze! Get down on your knees! Ay, fuck deg og fuck the police. Fuck fucker som fucker med ma fucking Jay-Z. Men når blir det ugreit å slå til en kiss? Jeg fucker med ordet, bare tre bokstav. Det klinger også. En bokstav er enda med G. Hvor gammel er dere? Ja, ja, men jeg vet ikke hva den resolusjonen er. Det er dere her. Hvem av dere, 1, 2, 3, kalte meg hore? 4. 30 dager, spender, lista, legges, kall meg handyman. Gensern, lukke, 06, inn i bassen som en candy van. Chatter en chick, tre svarer, slår til en nerd, en bøg, en topper. Dra fra poli med bagasje som en polfar. Stepper inn på en chip med noen lommefylt og utevarer. G-gutta, G-gutta, gutta, du vil bli gutta. Gjengen du vil henge med i din russe T-gutta. Halla, slippa, vi vil bli med opp i sengen. Du vil som er pippa, og så flekker du av G-strengen. Oh shit, packer jassen nå. Er det bare skal ta snart? Nei. Ta trassen, ho, gutta, real er tilbake for show. Melle halla G til en Beyblade, bro. Mr. G, you are not the father. La meg fortelle deg om hvorfor jeg er G. Grunnen til at disse gutta styrer Oslo B. Hør etter hvis du vil bli en G-dude. For disse punktene er G-guttas G-bud. Punkt 1, jeg vasker håret mitt med bare øl. Punkt 2, lange fingeren dekorert i sølv. Punkt 3, du kjøper snassen din på Bava. Drider i at prisene på snassen her er skada. 4 og 5, du må ha jævlig stor klem. De har jævlig stort lem, liksom. Punkt 6, 3 og 6, og så punkt 7 og 8. Hver og en av de som ikke følger budene blir slått ned. Punkt 9 og 10 for å være en G. Så må du være en P.I.M.P. Snakk lenger til punkt 11 før vi gir uendelig fam. En nekte G må kutte høyt på den tam. Ok, hva skjer nå, Inge? Hva er din video? Oi, ok, så en nekte G switcher til Deem, til Deem B. Nei, hva faen skal jeg si? Jeg tar det. Borte brannet som vest. Vitamine make it mest. Damer inn i bussen. 1, 2, 3, 4, 5 og 4 next. Da så slapp av babe. Dette skal bli lettig. Måte dagen etterpå. Fuck har fått meg tettig. For jeg er en G-man. Gir uendelig van. Damer kjøp alltid. Befinner oss på kjent farvann. Et hav av damer. De ser ut som en mil. At slenger tennerne på faen. For bassen min skal legge til. Speed boys. Super de her er det speed boys. Fuck inne på tak. Eller damer i kingsize, sommer til dingsize. Sveis, hva skjer G? Er du bedre på med rulling, krulling og trulling i bussen min? Det er bra og fin. Enkel liter, feite chicks, dere kom inn. Går ut fra bussen din, det bryr seg ingen. Whack tracks og spiller våre sanger i ringen. Det er sånn det er, det er sånn det skal bli. Det er sånn det alltid har vært.